Jeg passet ikke inn i en vanlig skolegang. Jeg slet liksom med å konsentrere meg i timen. Og det føltes liksom ut som at kroppen bare måtte bevege seg. Men etter hvert så skjønte jeg at denne trangen til å bevege seg, det er egentlig en superkraft. Derfor er jeg en motambassadør, for jeg unner alle å finne sin superkraft.